Hvordan har du det sånn egentlig? Egentlig. Skikkelig bra. Det er bra. Ja. Det er ikke så ofte jeg får det svaret. Skikkelig bra. Ja. Det er ikke så ofte jeg har gitt det svaret. I livet, tenker du på? I livet. Ah. Det tror jeg aldri jeg har gitt før i 2021. Så ja, det føles veldig godt. Og det er jo selv om jeg nå sitter her med kyssesyka og er litt sånn migrenesliten, våkna med migrene. Men ja, det går skikkelig fint. Jeg har sånn kil i magen fint. Oi. Ja. Det er mulig. Tenk at det er mulig. Har du vært redd for at det ikke var mulig? Jeg har ikke trodd at det var mulig. Jeg har ikke trodd det var mulig på dager der ja, bare ønsket at det skal være natt sånn at jeg kan bare sove. Jeg synes det er vanskelig å stå opp på morgenen. Har hatet meg selv. Har følt at det ikke livet er verdt å leve. Da er det vanskelig å se at det er mulig å ha det skikkelig bra. Mm. Hva er det som gjør det skikkelig bra om dagen da? Det som gjør det skikkelig bra, det er at jeg har funnet ut hva lykke er. Jeg har funnet ut at lykken er her og nå i hverdagen. At lykke ikke er noe som jeg må hige etter, eller at lykke kommer når jeg oppnår noe, eller når jeg møter noen, eller når jeg får suksess, eller når jeg tjener penger. Lykke er å sitte her og snakke med deg nå. Lykke er å tacoen jeg hadde i går rundt middagsbordet med sønnen min, hvor jeg spurte hva han hadde gjort i barnehagen. Lykke er å leve og bare ha det godt. Lykke er de små tingene i hverdagen. Og da jeg innså det, og praktiserte takknemlighet, sånn som nå hver morgen så står jeg opp, og så har jeg en rutine med priming, med takknemlighet, med hvor jeg ser for meg hva jeg gleder meg til, hvor jeg setter pris på ting jeg har, hvor jeg minner meg selv på hvor heldig jeg er. Da får jeg lykkefølelsen, og så tar jeg med den i resten av dagen. Det er fint da. Det var en som har inspirert meg masse opp igjennom årene, som heter Wayne Dyer. Han er død nå da, men Wayne yeah. Dyer er en amerikansk, han er jo ganske spirituell i tilnærmingen sin. Mm. Men han snakket om dette her, at start dagen med å si takk, og være litt fokusert på hva kan du være takknemlig for. Mm. Og jeg synes det er veldig sånn fin, jeg forstår jo at det er fint, men jeg synes det er ikke like lett å gjøre det i praksis hver morgen, men du klarer å ha det som en rutine, altså? Ja, jeg har gjort det om til en vane. Ah. Jeg har linket det til en annen vane, som er bare før jeg pusser tenneren, så gjør jeg først en pusteøvelse for å sette i gang hjernen, for mm-hmm. å sette i gang kroppen, og så gjør jeg... Dette er på morgenen? Ja, på morgenen. Hvordan er pusteøvelsen da? Det er en pusteøvelse som jeg lærte av Tony Robbins, hvor jeg tar hendene over høyet og puster ut med nesen. Sånn. Og så pumper jeg på en måte hendene opp og ned, som gjør at jeg girer opp kroppen. Altså, dykkere gjør jo det her. Og jeg vet at de gjør det i militæret. Det kan vel du fortelle mye mer om. Eller jeg vet at mange lærer det her for å prestere, bruker pust for å prestere. Og jeg bruker det bare veldig enkelt. Jeg tar 30 opp og ned med hendene, ganger 3. Og nå når jeg har gjort det om til en vane, så nå når hvis jeg våkner og begynner å bruke pusten, så kommer de gode følelsene med en gang, som nå jeg skal linke rett etter jeg har pustet. Så jeg vekker opp hodet og kroppen med pusteøvelse, og så går jeg gjennom 3 ting hvor jeg bruker 1 minutt hver, hvor jeg går inn i gode følelser, i øyeblikk i livet som var bare fantastisk for meg. Det kan være da sønnen min ble født, jeg ble fridd til, eller bare tacoen dagen før, for eksempel. Og så kjenner jeg at det gir meg god følelse,
Og så kan jeg noen gang, hvis jeg har tid til over, så bruker jeg en sånn fin placeboeffekt, hvor jeg kan kalle det placebo, du kan kalle det universet, høyere selv, hva enn som, eller religion. Men jeg ser for meg at det er et eller annet, at jeg kan ta et lys og ta bort for eksempel migrene, for jeg har kronisk migrene. Og så kan jeg se for meg at det tar bort negativitet, og at det her skal rense kroppen min, hvis jeg har 2 minutter overs. Og så tar jeg for meg 3 ting som jeg er kjempetakknemlig for, og så primer jeg meg selv og pumper meg opp for dagen, og så tenker jeg, yes, det er en ny dag, og så jubler jeg som om jeg har vunnet i lotto, for det høres kjemperart ut, men det funker. Jeg gjør sånn, woohoo, ny dag, yes! Og det her er selv om jeg har hatt mareritt, eller ikke har sovet, eller vært på et dårlig sted. Når jeg gjør det her, det tar cirka 10 minutter, så går jeg ut av senga, bruker rakettmetoden, som jeg kaller det, 5, 4, 3, 2, 1, ut. Kommer meg ut av senga, og da har jeg så bra state of mind. Da er liksom mindsetet på topp, og da preller ting lettere av. Det er akkurat som jeg har lagd en rustning på det mentale. Så starter jeg dagen, og derifra tar jeg gode valg for hva jeg skal ha inn i tarmen, for hvordan jeg skal bevege kroppen, for hvordan jeg skal jobbe, for hvem jeg skal bruke energi på, hvem som skal få lov til å ta av min energi. Ja, og derfor har jeg det fantastisk. Ja, for nå er det jo fortsatt litt morning. Vi er jo relativt tidlig på den. Ja, vi er det. Så du har med deg den følelsen fortsatt. Du har med deg gjennom dagen, kanskje, eller? Jeg har det, jeg vil si. Ja. Og så skriver jeg også dagbok. Bare 2 minutter. Hva er jeg takknemlig for? Hva skal jeg fokusere på? Og hva skal jeg gi slipp på? Det, med en sånn rå morgenrutine, så har det, altså, det endret livet mitt totalt. Så ja, jeg tror det er litt av grunnen til at jeg har det så fint. For jeg startet dagen bra. Når jeg startet dagen bra, så blir dagen bedre. Og når dagen blir bra, så blir jo livet bra. Livet består av disse dagene. Det gjør jo det. Det består jo av hverdagen. Har du en morgenrutine? Det varierer litt, fordi at jeg kjenner at jeg kan ha... Det varierer veldig. Jeg kan ha en rutine som kan vare en uke eller noen uker, kanskje til og med måneder, og så glipper det. Og så må jeg kanskje starte en ny rutine etter hvert, for jeg er også veldig opptatt av å få en god start på dagen. Ja. Det er mange som har spurt meg opp gjennom årene, hvis du skal gi ett råd, et generelt råd, hvis vi skal få det litt bedre, eller hvis vi skal få bli en litt bedre utgave av oss selv, hva er det beste råd du kan gi? Og det har jeg alltid tenkt, at det er vanskelig å gi råd på generell basis, fordi vi mennesker er så forskjellige, og vi har ulike erfaringer, og vi kjøper ulike metoder, men så har jeg faktisk landet på de siste årene at jo, jeg tror ett godt råd er, som passer de aller, aller fleste, er at vi kan øke kvaliteten på morgenen. Altså får vi, et bilde jeg har er at hvis du kommer godt ut fra hoppkanten på morgenen, så øker du sannsynligheten for at du får et langt og fint svev. Mm. Jeg ser ofte for meg en skihopper, og hvis han kommer godt ut, da er faktisk mye gjort. Og det sier jo skihoppere at mye blir avgjort på hoppkanten. Og sånn tenker jeg litt om livets dager også da. Ja, at får du en god start. Og som du sier da, at det er litt sånn opp til oss kanskje å få til det. Uansett egentlig hvor du er i livet og hva du har opplevd tidligere, så kan du tilrettelegge for en god start da. Mm. Ja, altså, det er jo mange som... Hvis du har dårlige netter, eller hvis du er småbarnsforeldre og sover dårlig, altså jeg sier jo ikke at jeg har tid eller gjør det her hver morgen, men det finnes jo alternativer man kan gjøre. Bare mens du sitter og driter om morgenen, prøv å tenke på 3 fine ting for eksempel, eller gjør det til en vane når du putter tannbørsten i kjeften, se deg i speilet og si
tre fine ting til deg selv. Det kan være en sånn øving på å få det bedre med seg selv. Ja, og jeg tror nok de fleste er med på det, men så er det en bøyg for de fleste å faktisk gjøre det, ja. Fordi det virker corny, det virker litt rart, og så krever det krever bittelitt innsats på en måte, å faktisk gjøre det. Altså de fleste, de tillater seg å være litt groggy og trøtte, og så trykker de på snusknappen x antall ganger, og så blir det litt hastverk på morgenen, noe som egentlig kunne vært en fin stund. Jeg har alltid latt meg fascinere av de som får altså de som er opptatt av hvordan få en god start. Og da handler det kanskje om å stå opp litt tidligere enn du må, for nettopp få litt tid da, til det du snakker om her, for eksempel om det er en pusteøvelse, eller om det er meditasjon, eller om det er å skrive ned eller tenke på tre ting du er takknemlig for, ikke sant? Noen liker å høre på musikk, eller får tid til å være til stede med barna under frokosten, eller jeg synes jo jeg har vunnet dagen hvis jeg får en bitteliten treningsøkt. Det kan være så enkelt som å gå en liten tur eller en lett jogg med noen styrkeøvelser etterpå. De målingene jeg får til det, da er jeg jo i en helt annen tilstand enn om jeg har trykket fire ganger på snusknappen og liksom dratt meg ut, og så blir det litt hastverk. Ja, eller bare startet med å ha VG eller Dagbladet i trynet, og så ser du dårlige nyheter. Det er godt poeng. Det tror jeg kan være. Jeg var på fest her om dagen, og da snakket jeg med en bekjent som sa, hvor jeg spurte, hva gjør du om morgenen? Hvordan har du det bra? Jeg var interessert i å høre. Og da sa han, jeg tar meg 10 minutter og ser på VG, og så drar jeg meg ut av senga. Og så sa jeg bare sånn, har du tenkt på at hjernen din er kanskje litt sånn kjør med en gang vi våkner? Fordi kanskje du har vært i drømmeland, kanskje du har drømt noe som ikke er bra, kanskje du har gått inn i noen traumer, kanskje du er ikke helt til stede da med en gang. Og hvis det første du gjør er å dra opp nyhetene, som da ofte er negativt og klikkbaserte, hvis du da leser om barn som dør, og så skal du, ja, nå skal jeg opp og kose meg med dagen og ta med en kopp kaffe, sånn, det er ikke den beste måten å få den sånn type informasjon da, før du har våknet. Så jeg bare prøver da, hva med at du prøver det etter du har drukket kaffe? Så det skal han teste. Og det hadde han gjort nå i uka, og nå fikk jeg tilbakemelding på at det var skikkelig lurt. Så fint. For så det går an å bare endre veldig små ting for å få det litt bedre. Gjør det ikke? Ja, jo, da blir det jo gjerne en dominoeffekt. Her blir det jo begge veier, ikke sant? Så det kjenner du deg kanskje igjen. Ja, det skal lite til før man sakte men sikkert er på vei ned i noe som kan være vondt og vanskelig. Det samme er det med å bli å få det litt bedre. Og det som funker for de aller fleste er jo å ta små skritt, selvfølgelig. Ikke sant? Fordi det å gjøre store omveltninger i livet er som regel vanskelig. Da må det være sterke følelser involvert. Men små justeringer, for eksempel på morgenrutinene, er noe av det mest kraftfulle vi kan gjøre. Fordi at får du, som sagt, en god start på dagen, så øker du sannsynligheten for at resten av dagen blir god. Og du sa noe annet interessant her, synes jeg. Det var dette her med, du sa 5-4-3-2-1. Ja. Er det Mel Robbins inspirert? Ja, det er det. 5-second rule. 5-second rule. Kunne du forklart litt hvordan du, hva det er for noe? Altså. Det er et vindu hvor, jeg kan forklare hvordan jeg har skjønt det. Ja, gjerne. Jeg har ikke svaret, for jeg har ikke lest hele boka. Men jeg holder på. Så det jeg har skjønt er at det er et vindu fra du tenker at du skal gjøre noe, til at tankene kommer på cirka 5 sekunder, til at de begynner sånn, ja, men det, hvis du tenker, jeg skal trene, og hvis du bare gjør det da, hiv det ut, 5-4-3-2-1, gå og tren, så er det mye lettere enn at du lar det synke litt inn. For da kan hjernen din begynne sånn, for at hjernen din vil jo egentlig ikke at du skal ha det ubehagelig. Det kan jo være ubehagelig å trene. Hjernen din er jo fortsatt den samme som den var da vi løpte fra sabeltigra. Den vil at du skal reprodusere og overleve. Så fett enkelt er det. Den er ikke interessert i at du skal ha det ubehagelig på en treningsøkt, eller at du må at du gjør noe ekstra da, effort. Så imellom du tenker jeg skal trene,
og så til de fem sekundene, nei, nå babler jeg veldig. Du må så begynner høy, ja, du må bare ekte da. For høyet begynner, ja, men det er jo litt slitsomt. Ja, men da må jeg dusje etterpå. Ja, men da, å, da må jeg dusje håret, og det blir, å, da må jeg ta med meg sminken. Ja, men da må jeg, sånn kan vi jenter kanskje tenke. Ja, men det er litt styrete, for da må jeg jo først komme dit, og så begynner høyet sånn der, og da er det så mye lettere at det ikke skjer, enn at du bare... sånn som jeg kan bruke noen morgenen for at grunnen til at jeg implementerte en sånn morgenrutine var for at jeg var kjempedårlig menneske om morgenen. Jeg er fett, sur, groggy, jeg føler meg som en dårlig mamma, for jeg er bare irritert. Så jeg måtte rett og slett, det var ikke noe valg, for at jeg skulle føle meg som en bra person, så måtte jeg gjøre et eller annet bra om morgenen. Og hvis det bare er sånn at jeg har ikke tid og ligger der og, for at jeg er et B-menneske, jeg kan gjerne sove til 12, da har jeg det best. Så hvis jeg bare skal komme ut av senga, så bruker jeg den metoden og tenker som om en rakettoppskyting. 5, 4, 3, 2, og han så bare går ut før jeg begynner å tenke, ja, men det er så godt å ligge her, ja, men dyna er så varm, ja, men åh, jeg må møte den fyren i dag, åh, jeg må ta det møtet, før høyet begynner. Jeg har også vært veldig fascinert av det der, og Mel Robbins, hun som skrev den boken du refererer til her, hun har jo gjort kjempesuksess med dette superenkle, og det er så enkelt at det også er lett å være kritisk til det, ikke sant? Det kan da umulig funke. Men jeg synes det er en morsom historie når hun liksom gjorde det første gangen, fordi hun fortalte at hun var litt nede i livet, det var de hadde tapt noen penger i familien, tror jeg, jeg tror de hadde kjørt noen restaurantprosjekt som hadde gått, altså jeg tror mannen og henne hadde startet et restaurantprosjekt som hadde gått dårlig, jeg tror de tapte mye penger, jeg tror de var uten jobb en stund der, og hun lå lenge i sengen og dro seg på morgenen og var vel litt sånn lettere depressiv, er det jeg kan erindre, med et lite forbehold. Og så hun en rakettoppskytning på TV-en på soverommet, hvor de telte ned 5, som du sier da, til 1, og så hun denne raketten ta av. Og så slo den at det er egentlig sånn jeg har lyst til å starte dagen. Og så telte hun ned i forhold til akkurat som du sier, og så spratt hun opp av sengen. Så gjorde hun dette her dag 2 også, hun telte ned. Og så funket dette her for henne, og så følte hun at hun fikk en bedre start på dagen, bare fordi hun sto opp når hun tenkte at hun burde stå opp for å rekke de ulike gjøremålene for dagen. Og så har jo hun forsket på dette her, og hun har fått andre, hva skal jeg si, hun har fått en vitenskapelig tilnærming, og da er det akkurat sånn som du sier, vi har et vindu før vi begynner å argumentere oss bort fra det. Og hun snakker også om det med frykten for ubehaget, for det er jo mer behagelig å ligge i sengen enn å stå opp i det lille sekundet der sånn, men det tar ikke lang tid, for vi alle er enige om at det er egentlig bedre å komme i gang. Og det er jo ikke veldig mange som angrer på at de tok den treningsøkta som du snakker om. Nei. Det er jo etter bare 5-10 minutter så føler man jo at ting er bedre, men det er det akkurat det knekkpunktet. Og da tenker jeg også at 5, 4, 3, 2, 1, når du sier det, så kan du ikke samtidig tenke noe annet. Nei, det er nettopp. Du tvinger deg selv til å faktisk telle ned og faktisk fokusere. Gjøre noe, ikke sant? Jeg blir også veldig fascinert av meg selv hvis jeg vurderer å trene. For jeg kjenner meg så godt igjen i det du sier, for at hvis jeg tenker over det noen sekunder, så kommer den der at, ja, men jeg kan jo kanskje gjøre det i morgen. Og så blir jeg veldig glad i den ideen. Ja. det kan jeg gjøre nå, for nå er jeg jo litt sliten. Og så kommer dette argumentet med at, ja, men nå kan du vel kanskje kose deg litt. Nå kan du slappe av. Ja. Du er jo tross alt litt nedkjørt nå. Ja. Og det er derfor, altså hun har jo holdt foredrag for tusenvis av mennesker, så holdt er det millioner av bøker, men i hvert fall 100 000 av bøker, på den der 5-sekunders regelen. Og redde liv. Ja. Jeg så nettopp en video på Instagramen hennes, hvor hun intervjuet et menneske som var på vei til å hoppe fra en bru, for å ta livet sitt, var deprimert, og så plutselig så kom han på at han hadde sett det her hos henne. 5, 4, 3, 2, 1, bort. Da bare snudde han og brukte den metoden også for å unngå Oi. Å gjøre
Ja, det er fascinerende. En annet element på morgenen som jeg har lært av en... vi lærte vel egentlig det i forsvaret. Altså vi snakket om... Altså, da jeg begynte i forsvaret som 18-åring, så var jo noe av det første vi lærte var jo at vi måtte stå opp... Eller det var ikke noe vi lærte, vi måtte bare gjøre det. Vi måtte stå opp tidlig. Og det første vi måtte gjøre, vet du hva det var? Reisenga? Det er riktig. Mm. Og det er jo, det, nå er det jo egne bøker på dette. Ja, for da får du ikke lyst til å legge det igjen. Ja, ja det er helt sikkert et element i det, at du kan, du, vi var liksom tvunget til det, altså vi, det var jo ikke noe snakk om at vi måtte jo stå opp, og det var gjerne 0600 eller enda tidligere, men det som det er oppdaget med, og som en sånn amerikansk admiral som holdt en sånn fantastisk tale for Texas University, hvor han har vært i Navy Seals i mange, mange år, og så fortalte han hva han liksom primært har lært av alle årene i forsvaret. Og da var det dette her med å re opp senga di. Ja. Og da snakker han om at hvis du reer opp senga di, og det er det første du gjør, så har du allerede en liten seier. Ja, du allerede mestrer nå. Riktig. Og så sier han at hvis dagen blir kjip, så kommer du det minste tilbake til en oppredd seng. Ja, ikke sant. Men det er noe med å gjøre en liten oppgave som du kan føle en liten mestring med, som du sier. Da, at nå har jeg gjort noe rett. Mm. Og så kan du klappe deg selv litt på skulderen med at nå ser den senga bra ut. Mm. Og nå rer ikke jeg opp senga sånn som vi gjorde i forsvaret. Men det kan være bare at du legger puta og dyna litt pent, kanskje drar litt grann på lakene, men bare det at du gjør en bitteliten greie som er rett, gjør at det blir en bittelitt bedre start på dagen. Mm. Og det er jo jeg veldig glad i, det, at bittelitt kan bli over tid mye, for da får du kanskje litt mer lyst til å gjøre neste oppgave også rett. Mm. Og så baller det på seg, som du var inne på, da kommer denne dominoeffekten allerede på morgenen. Ja, sånn er det jo med vana. Jeg drev å lede denne boka Atomic Habits av James Clear. Ja. Og han sier jo det at hvis du bare gjør, for eksempel han har gjort en forskning på det, matematikk da. Hvis du går et år inn i at du vil bli bedre med matte, men hvis du bare blir 1% bedre i matte for hver dag som går, så er du 37 ganger bedre enn da du startet året. På slutten av året. Det er så fint det du sier om at de bittesmå tingene som kanskje man tenker ikke har så mye å si, men i det store sammenhengen så kan det det. Ja, jeg tør å dra den så langt som at dette er, som, dette er hemmeligheten bak såkalt suksess. Mm. Altså dette her, så får hver enkelt definere for seg hva som er suksess. Du snakket om lykke i stedet, at jeg har vært til stede i nuet, og at hverdagen er den jeg skal på en måte ta vare på. Mm. Andre definerer suksess som om det er karriere sånn, eller tjene så mye penger, eller være en god forelder, altså hva det nå enn er. Men hva er suksess for det? Ja, det er ikke så langt unna det du snakket om. Jeg sier at suksess for meg er å føle mest mulig. Jeg vil kjenne på mest mulig følelser i livet. Jeg vil kjenne på mye kontraster, for jeg tror at når livet ebber ut, og hvis jeg blir gammel, så tror jeg at jeg ser tilbake på et rikt liv hvis jeg har følt mye. Så jeg vil veldig gjerne kjenne på det vonde, det vanskelige, det som er krevende, for jeg tror det er det som skal til også for å kjenne på det diametralt motsatte. Kontrast? Jeg vil ha kontraster. Mm. For jeg tror det jeg er redd for er at jeg lever mest mulig i komfortzonen. La oss si at man rangerer livet fra 0 til 10 da, og 0 er susedal, og 10 er ren lykke. Mm. Så er det veldig lett å tillate seg å være mye rundt 4-5. Og hvis du har dagene, som du sier da, mye på 4-5, så vil du jo konkludere til slutt at livet var helt greit. Mm. Og jeg ser jo på livet som en gave. Ja. Og den gaven ønsker jeg å pakke opp og bruke mest mulig. Og da er jeg redd for faktisk at jeg sier at det var helt greit. Og det vil si at jeg vil ikke ha dager som er, mange er selvfølgelig helt bare greie, men jeg vil ikke bare være der.
Og så har jeg vel erkjent at vi blir tvunget til det innimellom, og livet er urett for det for mange, og det mange er nede i de mørke, dype dalene over tid. Men jeg tror ikke vi skal være så redde for det, for det er der også håpet ligger om at det kan bli motsatt. Det er der også man bygger karakter, og det er der man bygger styrke og emosjonell fitness. Absolutt. Og, det, og jeg har største respekt for de som på en måte sliter og er syke og depressive og sånne ting, men uansett så tenker jeg at vi må tro at det kan snu. Og jeg tenker jo at, at vi ikke skal være så redde for disse følelsene, men kanskje omfamne dem og kjenne på dem og være nysgjerrig på dem og stå i dem i større grad enn det jeg opplever kanskje mange er redde for dem og vil unngå dem. Og da tror jeg vi fort gjort blir i denne såkalte komfortzonen. Så når du spør hva er suksess for meg, så har vel jeg landet på, det kan endre seg dette her altså, men i 20-årene, 30-årene så var det noe, hadde jeg et annet svar, men, og som guttunge så hadde jeg et, men i disse dager så tenker jeg at åh, jeg har lyst til å leve sterkt, jeg har lyst til å kjenne på mye følelser. Men litt tilbake til det der med at små justeringer, altså i idretten så blir det så for meg tydelig at det er bittesmå forskjeller på de som blir såkalt best og de som blir ganske gode. Mm. Det er små justeringer. Mm. Og Atomic Habits-boka poengterer jo ja, dette her veldig tydelig. At, med syklister. Riktig, med disse syklistene som gjorde små justeringer. Mm. Og så disse små justeringene gjorde etter hvert store utslag, ikke sant? Mm. Og det, når jeg jobber med en toppidrettsutøver, så blir det åpenbart at små justeringer kan ta deg fra høyt nivå nasjonalt til at du blir såkalt best. Men så er ikke jeg så glad i å sammenligne egentlig med toppidrett, fordi livet er jo komplekst og livet er sammensatt. Men jeg mener jo da at dette gjelder egentlig for alle. Ja. At hvis du ønsker å bli en bedre mor, eller hvis du ønsker å bli en bedre forretningskvinne, hva det nå enn er, så handler det om å tørre å gjøre små justeringer. Men så er det jo noen da, og det, jeg vet ikke om du kjenner deg igjen der, men så er det som å gjøre store omveltninger på ganske kort tid også, men da må det være voldsomme, sterke følelser. Mm. Så jeg vet, har du hatt en sånn, at du har gjort stor endring på kort tid? Ja. Eller har alt vært, ja. Eller, jeg har jo mer eller mindre vært deprimert siden jeg var ungdom. Da jeg var 20 år, så så fikk jeg nok av å ha det vondt. Så da prøvde jeg å dø. Og da fikk jeg hjelp, og da ble jeg innlagt. Men etter den innleggelsen, det er det jeg skal frem til, da skjedde det noe som var veldig skadelig for meg. Det at jeg ble puttet i en bås. Jeg ble fortalt at jeg hadde en ganske alvorlig psykisk lidelse. Og så ble jeg satt på medisiner for det, og så ble jeg holdt et kurs for. Hvor de fortalte meg at det her er kronisk, og det her er det som kommer til å skje. Det kommer til å være vanskelig for det å bli mor. Det kommer til å, med denne lidelsen, så kommer du til å, antageligvis får lyst der, som gjør at du får lyst til å være utro hvis du får det et forhold. Altså, jeg fikk bare helt sånn kursing hvor jeg følte at jeg ble, nå har jeg skjønt i ettertid at ordene du putter etter jeg er jo din identitet. Og i panna mi da, så fikk jeg, ok, jeg er psykisk syk. Og det gjorde at jeg handlet deretter. Det gjorde at jeg ikke turt å satse, ikke turt å satse på forhold, ikke turt å få barn tidligere, fordi at jeg hørte at det var kronisk, nei, at det kunne være arvelig. Så det har på meg vært ganske, det har også gjort, det jeg vil frem til, eller det har gjort til at det var en kronisk lidelse jeg fikk diagnostisert, og de sa til meg at du kommer til å bli deprimert hvert eneste år. Så jeg tror at det jeg gjorde, altså i etterkant etter at jeg fikk barn, så fikk jeg en ny psykiater som hjalp meg ordentlig, og da fortalte meg at du er ikke psykisk syk, du har bare hatt det vanskelig. Jeg har en traumelidelse nå, men det er bare for at jeg har opplevd fæle ting. Det er ingenting galt med signalsystemet i hodet mitt. Men det gjorde til at jeg tror at jeg rett og slett manifesterte depresjon årlig. Fordi at jeg fikk fortalt så tidlig at det er sånn du er.
Og det gjorde meg til en del av min identitet, at jeg er deprimert, jeg er psykisk syk, jeg klarer ikke, jeg tillot meg å få angst, og nå sier jeg tillot å få angst, og jeg mener ikke å bagatellisere angst, men jeg har nå skjønt, og det der, når du spør om jeg har en stor omveltning, så må jeg bare si ja, det har jeg, for da jeg var med på Stjernekamp i 2020, etter det, så det skjedde noen ting på privaten og i familien som var ganske fælt, så det gjorde at jeg ble deppa igjen og utbrent, for det jeg gjør når jeg, det er ting som skjer rundt, med det at jeg jobber hardt, og så jobber jeg kanskje så hardt at det blir utslitt. Så jeg ble innlagt på sykehus av utmattelse, og blodtrykket var så lavt, hele kroppen min bare shut down. Og så ligger jeg på sykehuset, og så plutselig finner jeg ut at nå er det nok. Nå er det fette nok. Jeg er lei av å ligge i en seng, jeg er lei av å være på sykehus, jeg er lei av å være innlagt, jeg er lei av å måtte betale penger til en psykolog, jeg er lei av å gå på medisiner, jeg er lei av å føle meg som en byrde. Jeg sier ikke at psykisk syke er byrde, langt ifra, men jeg merker at kjæresten måtte ta mer i forhold til hjemme. Jeg fikk skylapper som gjorde meg egoistisk, som gjorde at det handlet mye om meg når jeg snakket med venner. Det ble så negativt da. Og jeg bare kjente at nå er det nok. Det må være noe jeg kan gjøre, for at det hjalp ikke med det jeg gjort frem til nå. For mange så hjelper, og det har jo sikkert holdt meg i livet selvfølgelig, det å gå til psykolog og ta medisiner, det er kjempebra, fordi at jeg har jo vært suicidal oppi de her årene, men jeg bare bestemte meg for å finne ut av hva jeg kunne gjøre selv for å få det bra. Så det vil jeg si er min største omveltning. Jeg begynte å google meg frem til mentaltrenere i USA og i Norge, og jeg begynte å gå til coach i tillegg til psykiater og psykolog, og fikk hjelp av leger til hvordan jeg kunne gjøre det best mulig med medisiner. Så nå går jeg jo ikke på medisiner lenger, noe som føles som veldig befriende for meg, fordi jeg har gjort det i 15 år. Og så kjøpte jeg rundt 20 selvhjelpsbøker og leste de, og tok online-kurs, og bare ble helt sånn obsessed og sjukt fascinert av mental trening og hva man kan gjøre selv for å ha det bra. Og der fant jeg oppskriften på mitt liv, på hvordan jeg kan ha det bra. Og jeg vet jo at det ikke er helt unikt menneske, så da tenkte jeg at det som funket på meg kan sikkert funke på flere, så nå brenner jeg jo for å dele det her. Men det jeg gjorde var at det endret kosthold, sånn at altså, tarmen er jo sett på som hjerne nummer to. Følelsene, at de sier jo 70% av mye av det du produserer i tarmen, altså har med følelsene å gjøre, og har med hvordan man har det. Og så begynte jeg å være aktiv på en annen måte. Jeg sluttet å trene for å slanke meg, sånn som jeg gjorde før, for at jeg har jo fått beskjed om, jeg har vært i en ganske tøff bransje, som har fått fortelt meg hvordan jeg skulle se ut fysisk. Så sluttet jeg å trene for hvordan jeg skulle se ut, og begynte å trene for å få endorfinene, og for å få de gode følelsene, og for å få bedre hukommelse, for å få bedre reaksjonsevne, for å få det bedre. Og så kvittet jeg med folk som ikke var bra for meg, og så begynte jeg med en rå morgenrutine, og med de her stegene, og så begynte jeg å gjøre mindfulness, meditasjon og yoga. Mindfulness og meditasjon er vel det samme. Men også med alt det her så fikk jeg styr på økonomien, for jeg hadde jo angst bare for å åpne posten. Så jeg bare fikk orden på livet. Så jeg har rett og slett totalt endret livet mitt på bare et par uker. Og siden den dagen jeg bestemte meg, og siden den dagen jeg begynte å skjønne det her, så har jeg ikke hatt et jævlig angstanfall. Og jeg har blitt utsatt for dødsangst, men jeg holdt meg rolig. Jeg har blitt utsatt for traumatiske ting i ettertid, men jeg holdt meg rolig. Jeg har funnet verktøyene som funket kjempebra for meg,
og ja, og har jo nå lyst til å dele det. Men ja, så jeg hadde en total omveltning. Så bra. Jeg visste ikke det var mulig. Men det er det. Har du? Du har jo vært åpen om at du har slitt i det siste. Nei, ikke det siste, men for et par år siden. Og så har du kommet det opp igjen. Men jeg hørte også en podcastepisode hvor du sa at du var sånn som meg. Du var ikke den mest populære. Du ble litt utstøtt, og du ble baset på skolen altså med snø. Og det å komme fra et sted hvor du følte det liten, og så har du jo vært gjennom skilsmisse. Du har jo hatt noen tøffe tak. Hva er det som har definert det, føler du? Er det når du hadde tøft å komme det opp igjen? Oi. Jeg tenker jo, ja, vi alle har vårt, tenker jeg, og jeg har også hatt mine nedturer. Og når du snakker om omveltning, så tenker jeg at jeg... Nå svarer jeg kanskje ikke helt på spørsmålet ditt, men jeg hadde en sånn opplevelse. Du tror ikke det? Nei, men jeg hadde en sånn omveltning som gutt, hvor jeg følte at, at jeg også fikk nok. Litt en, kanskje den samme følelsen du fikk på sykehuset. Mm. At jeg hadde blitt litt sånn herja litt med de store guttene i skolegården, og så følte jeg det var sånn pågående, at jeg var, følte meg liten og veik, og ble litt sånn skjøvet ut, og var i hvert fall ikke en av gutta. Mm. Og da hadde jeg en opplevelse etter å ha blitt snøbast en gang der, som du sier, at jeg fikk den der, nå er det nok. Og da var det jo at jeg justerte noe ganske mye etter den hendelsen, hvor jeg kjente som liten gutt at enten så går dette her litt sånn mot skogen, eller så må jeg ta tak, type. Og den skjer jo en gang iblant, men da er det ofte, som du er inne på, da er det ofte veldig vonde følelser involvert. At nå er det ikke noe utvei. Det var som jeg snakket med en på podcast i går også, hvor en som snakket om at livet var så... Det var så mørkt at han erkjente at nå har jeg et valg her. Og så er det selvfølgelig nitrist hvis det, sånn at det går så ille, sånn som du var inne på, at man blir suicidal, ikke sant? Mm. Men heldigvis så er det jo en sånn overlevelsesinstinkt hos de aller, aller fleste av oss, at vi, ok, nå tar jeg tak. Mm. Så den opplevde jeg vel litt som gutt, at ok, nå er det slutt på at jeg skal være han lille veike som blir herja med. Nå vil jeg bli han tøffe, type. Nå skal jeg bli en sterk fyr som håndterer dette her. Og så hadde jeg... Og så har vi hatt, men gikk du litt på helt motsatt del av skalaen ja, da? Ja, over tid ble det jo det. Fordi at fra å føle meg liten og puslete, så er det jo... Så dette var vel i sånn 12-årsalderen at jeg fikk den der at nå skal jeg bli en tøffing. Og så dro jeg den kanskje for langt på en måte, håper å si, når jeg var 18, 19, 20 og skulle være en tøff kriger da. Og da glemte jeg jo meg selv egentlig, og det er jo for så vidt et annet stort tema da, men da gikk jeg på akkord med hvem jeg egentlig var. Jeg var ikke bare han tøffe, sterke. Jeg var jo fortsatt en sårbare og en som kan føle seg liten og redd, men den skjøv jeg veldig, veldig bort. Og det er noe jeg har kjent nå i voksen alder, at vi må være sanne mot oss selv, vi må være tro mot hvem vi egentlig er. Og det du sa, at alle følelser må være tillatt. Ja. Altså vi har jo blitt opplært til fra når du født 70-tallet, 80-tallet. 70-tallet, ja. Tidlig 70-tallet. Ja, sånn, du 70-tallet, 80-tallet. På den tiden snakket vi jo ikke om følelser. Gutter skulle jo være tøffe. Mm. Og så opplevde du det motsatte, at du var ikke den tøffeste i skolegården. Hvordan var det når du gråt da? Fikk du lov til å gråte? Var det rom for det? Ja, veldig fine foreldre. Så de hadde veldig trygg base hjemme, heldigvis. Så det er jeg takknemlig for. Hadde jeg ikke hatt det bra hjemme. Har en super søster og har veldig trygge, staute, flotte foreldre. Så det er klart at jeg ser jo de som sliter veldig over lang tid, er jo de som gjerne ikke har hatt det. Jeg hadde en arena hvor jeg syntes det var litt krevende på skolen, men jeg har full forståelse for de som da både hadde det vondt på skolen og vondt hjemme. Det er jo da man får en... Det hadde du skjønner, ja. Ja.
Det er da det blir, da blir, da, da blir det ekstra krevende. Men du rakk opp hånda på seg når det, ja. Du hadde det ikke bra hjemme sånn sett, skjønner jeg? Nei. Nei. Og det har jeg jo aldri snakket om. Og kanskje jeg skal gjøre det en dag, men nei, det var ikke trygt hjemme. Men følte du det trygt på skolen da? Nei. Jeg ble, vi flyttet til et nytt sted. Da vi flyttet til landet, da jeg var, skulle begynne i andre klasse. Og da var jo folket, da var jo klassen etablert, og jeg var annerledes, for jeg kom fra, da kom jeg fra Norges tredje største skole, var det i Mosjøen da, for det var så mange som var samlet på et sted, så jeg var jo vant til klasser, til HK, og vi var 30 stykker i klassen, så kommer jeg til landet, hvor det er en klasse, og det er fire andre jenter, det er trinnet. Så det var veldig stor overgang, og da... Hvor gammel var du da? Da var jeg 7, og da var det ikke, ja, da ble jeg utstøtt. En gang dyttet ned trappa, så jeg knakket ribbein, banka, kastet i sånne her sekkedunga. Og før var jo sekken med sånne her metallspiler, så jeg kom alltid hjem med blåmerker. Og psykisk, men det verste er vel det, verste er vel å bli utstøtt. Slag. Og fysiske skader, det går jo bort. Det hiles jo. Ja, du kan få arr, men det setter mer det psykiske, det å bli utstøtt, og det å ikke være en del av noe. Det ligger jo i urinstinktet vårt, å være en del av flokken. Er du ikke en del av flokken, i hvert fall før, så døde du jo. Da var det ingen til å hjelpe deg å hente mat. Og det ligger jo i oss å være en del av flokken. Når du ikke er det, så gjør det så vondt. Mm. Og så hadde vi behøver ikke å pirke det hvis du ikke har lyst til å snakke om det selvfølgelig, men da, og så hadde du da heller ikke noen sånn supertrygg base hjemme du kom hjem til, og da ble du ja, det var ikke noe hyggelig å være med. Nei. Så jeg følte at jeg bare holdt det ut, og så brukte jeg musikk da. Hørte på radio når det var krangling, og lærte meg sangtekster utenat. Du skrudde opp musikken. Ja, så det var jeg og musikken. Ja. Det ble den flukten? Det ble det. Det har alltid vært det for meg. Flukt inn i bare skru opp volumet, lære meg sangtekster for å fokusere på noe annet. Og så ble, ja, så fikk jeg jo muligheten til å ha det som yrke da, fra jeg var 16, så da jeg ble med på Idol og flyttet da fra det stedet som jeg virkelig ikke hadde det bra. Det var så, jeg kommer til å være evig takknemlig for det, for at jeg fikk den muligheten. Med Idol, tenker på? Ja. Ja. Da, ja, var det bort fra der jeg hadde det ikke bra, og så var det på en scene som jeg bare, altså, jeg har jo alltid drømt om å være popartist, men å drømme om det, da er det liksom, for meg så var det selvfølgelig ikke det mulig. Jeg er en liten jente som er upopulær fra et bittelite tett sted, og landet derifra. Så jeg turte jo ikke drømme om det, så når det skjedde, så ja, jeg klipper meg fortsatt i armen for det. For at jeg får lov til å drive på med musikk og det jeg elsker. Men den bransjen har jo kanskje ikke vært så bra for selvtilliten min. For at det er jo... Ja, det er jo en tøff bransje. Eller det var kanskje mye tøffere da. I 2004 enn det er nå. Nå er det mer akseptabelt å være sånn som du er. Men da følte jeg at det veldig ble... Sånn må du være, eller så er du ikke. Eller så får du ikke lov å synge. Og alt jeg ville var jo å synge, for jeg ville jo ikke tilbake til det jeg hadde der. Du klamret deg. Ja, så da gjorde alt jeg kunne for å på en måte være, ja, nesten alt jeg kunne. Jeg hadde ikke sex med noen, selv om det også var en del av den bransjen følte da. Press på det? Ja. Me too er virkelig en ting, altså. Ja.
uten å gå for mye inn i det, men ja. Så har jeg selvfølgelig ikke kanskje at jeg har funnet ut hvem jeg er og hva er min identitet helt for nå. For i år, egentlig. Jeg føler at jeg har prøvd å passe inn. Først der, og så i noe annet, og så er det ikke for nå at jeg har landet i at hvem jeg er, og at jeg er god nok. Men, ja, det var jo ikke det vi snakket om, var det det? Jeg bare gikk opp for meg mens vi pratet. Ja, ja, ja. Det ble, Nei, ja, ja, ja. Nei, vi snakket jo litt om vendepunkt, og det, så det er jo... Ja, du, føler du at du er god nok? Om jeg er god nok? Eller du vet vel at du er god nok, men har du noen gang... har du også tvil noen gang? Har du limited belief system? Ja. Ja. Jeg, hvordan jobber du med det? Ja, nei, det er interessant. Nei, jeg er ikke så god på det, på egne vegne. Jeg elsker å bistå og spare med folk om tema, det å føle seg bra nok. Altså hvis liksom, temaene selvfølelse, selvtillit, det å føle seg bra nok. Jeg elsker å bistå andre, og føler vel at jeg ofte har klart å være med å justere litt for noen der. Men jeg sliter med at jeg altfor ofte ikke føler meg bra nok. Men det er ikke sånn enkelt sånn at på generelt grunnlag, altså dette her er litt sånn avhengig av rollene, litt avhengig av settingen, situasjonen og dagen. Men nå er jeg brutalt ærlig med deg, men det er ofte at jeg skulle ønske at jeg følte meg tryggere i meg selv. Det skulle jeg ønske. Det som kanskje redder meg, eller det som du spør liksom, hva er metoden, eller hvordan jobber jeg med det, så er det vel at jeg har vel nå erkjent at det er ikke så farlig om jeg ikke føler meg bra nok. Jeg er ikke så redd for den følelsen. Så da kan jeg heller si til meg selv at hvis jeg er veldig usikker i forhold til, før jeg går inn i en podcast, eller før jeg går på en scene, eller før jeg skal levere en liten filmsnutt på et eller annet, så det er gjerne relatert til jobben faktisk, at jeg føler at jeg er usikker. Er det det? Ja. Det du mestrer så godt? Så rart? Vil vi andre si. Ja, det er hyggelig at du sier det. Nei, men der er det noe, og jeg sier det ikke for å høre det du sa nå. Nei, jeg vet det. Det tror jeg du catcher med. Ja. Men jeg har nok mer trygghet i rollen som for eksempel far, eller når jeg er med gode venner. Men jobben er jeg skulle ønske at jeg var tryggere i oftere. At jeg skulle gi litt mer beng i hva andre mente. Tørre kanskje å ha enda mer selvtillit i type podcast, eller i type, ja, på scene, eller når jeg kjører kurs, eller hva det nå enn er, ikke sant? Men så er det vel det som holder meg oppe, er vel at jeg ikke er så redd for å kjenne på den sårbarheten, kjenne på den usikkerheten. Og så kan jeg absolutt få mestringsfølelse og absolutt godfølelse etterpå, og det kan jeg også klamre meg til at som regel, Erik, så går det bra. Og så tenker jeg ofte også, hva er worst case? Og det er sånn som jeg gjør ofte i livet. Hva er det verste som kan skje her? Og så erkjenner jeg vel at det er egentlig ikke så mye å være redd for sånn, egentlig. Fordi jeg har lyst til å kalle det lykkes i jobben min, og så har jeg noen liksom, referansepunkter i forhold til det. Men så tenker jeg ofte at om jeg ikke skulle få det til, så er ikke det så farlig heller. Jeg tror nok det viktigste er at jeg prøver. Så jeg føler meg jo sårbar med å gå inn i et møte med deg, for eksempel, fordi jeg liker å ikke forberede meg, og da blir jeg enda mer sårbar, fordi at jeg tror det uforberedte gjør det mer ekte og genuint, at jeg rett og slett bare sitter her og prøver å være rent nysgjerrig på det, og at vi kan skape en samtale sammen som forhåpentligvis andre synes er ordentlig å høre på. Men da gjør jeg meg sårbar, og da blir jeg usikker. Så når jeg møter deg i gangen her for en time siden, Så kjenner jeg jo på en usikkerhet, hvordan i all verden kommer dette her til å gå, og hvem er jeg å intervjue deg? Hæ? Ja.
Det er helt rart. Og jeg kan også kjenne på det på scenen. Hvem er jeg å snakke om livets reise? Eller hvem er jeg å snakke om mentaltrening? Og det er jo fordi jeg har veldig respekt for eksempel det faglige, det vitenskapelige, de som kan teoriene mer grundig enn meg. Altså, det er så mange der ute som er dyktige, og så videre, og så videre. Så jeg kan kjenne på det, og det er kanskje fra barndommen. Og det er... Jeg har lurt på mange ganger om, er dette noe jeg kan kvitte meg med? Kan jeg bli veldig mye tryggere på det? Og så går dette her litt sånn i faser. Og jeg har også sparret med andre coacher, og andre psykologer og psykiater på dette her. Men jeg har kanskje slått meg litt ro om at, vet du hva, det er greit. Ville det hjulpe hvis mental trening hadde en offisiell bra utdanning hvor man fikk, hvor det var en beskyttet titel? For at jeg kan kjenne med noen gang at jeg får limited belief system rundt det at jeg ikke har utdanning. Jeg føler ofte på det, selv om jeg vet at jeg kan mye om livet, og jeg leser jo, jeg utdanner meg selv innenfor all slags type felt. Det har jeg gjort, jeg har jo ikke tatt noe utdanning innenfor musikk, men jeg kan skrive låter, og ville det føles bedre hvis du hadde hatt en sånn stempel, eller en titel, eller et ark? Nei, det er et godt spørsmål. Jeg tror ikke det. Jeg har mange ganger lurt på, jeg er jo siviløkonom. Mm. Yeah. men jeg er ikke noen god siviløkonom. Jeg bomma på studiet. Det er noe morsomt utmyk. men kanskje det er med på å holde det utmyk også. Og det er jo også litt fint å ha den delen. Setter du noen pris på de følelsene? Ja, jeg tror det kan være en fordel at jeg ikke føler meg veldig bombastisk og veldig sikker i dette faget. Fordi at da tror jeg det kunne kanskje vært litt farlig. Så jeg er nok, noen har kanskje opplevd meg som veldig bombastisk hvis man ser elementer fra media, eller hvis man plukker ut elementer fra bøkene og så videre. Men jeg tror nok den ydmyke tilnærmingen til både meg selv og til yrket mitt, det har en, jeg kan jo si, liksom prøve å være litt objektiv og si at jeg har en sympatisk side ved det. Mm. Men jeg skulle nok kanskje ønske at jeg var tryggere. Og jeg tror ikke et stempel. Jeg har jo vurdert å studere og bli psykolog. Ja, samme. Også i voksen alder. Liksom, ta opp noen fag på Bjørknes og komme meg inn på profesjonsstudiet. Men jeg tror ikke det hadde endret så mye, for jeg ser liksom titelen i seg selv, siviløkonom, har ikke gjort meg noe tryggere som gründer eller forretningsmann, og jeg har jo sparret med mange såkalt suksessfulle forretningsfolk som ikke har utdannelse. Og vi har jo lekt mye med hva ville gjort med selvbildet hvis de tok seg en utdannelse, og vi erkjenner vel det at det i seg selv vil ikke endre så mye. Jeg har møtt jeg har lekt med tanken at jeg har gått gjennom et langt psykologstudie. Mm. Jeg er ikke så sikker på om jeg hadde stått tryggere i meg selv av den grunn. Altså. Så dette her er nok noe som du er litt inne på innledningsvis i samtalen. Dette her må jeg gjøre selv. Mm. Men samtidig så er det nok en stor del av meg som sier at, vet du hva, akkurat det der skal jeg tillate at det er litt skjørt. Jeg skal tillate at det er litt vanskelig for meg. Det er greit. Mm. Sånn er livet. At man har noen svakheter i seg. Og jeg merker vel at ved å ikke være redd for den følelsen, og ikke prøve å liksom flykte fra den følelsen, så skaper det litt større trygghet, hvis du skjønner. Mm. Så det er kanskje litt sånn overraskende. Når jeg sier det, så slår det meg at du kanskje synes det er litt sånn rart, men det er fint, det viser jo at du er menneske. Ja, kanskje. Ja. Selvfølgelig er jeg et menneske. Ja. Men jeg har sagt mange ganger til han jeg jobber tett med nå, han Jan, som du har møtt, som partneren min, og han merker jo at jeg er usikker i mange sammenhenger, og han skjønner jo at han må gi meg ros ofte, så han er jo god for meg å ha, fordi at han bygger meg. Men så kan tilsynelatende rollen, jeg kan innta en rolle hvor jeg tilsynelatende kan se trygg og støt ut. Og det kan være litt godt å ta den rollen, bare man ikke overdriver det. Og det er kanskje litt det du gjorde på scenen da, ikke sant? At du fikk den rollen. Ja, jeg lagde jo med et alter ego. Sandra Lyng som stod på scenen, som hadde masse selvtillit, som syntes det var greit å gå i korte skjørt, og så var jeg jo egentlig helt motsatt. Så jeg elsket jo at det fant meg et alter ego, en artist, hvor
For der kunne ingen såre meg. Der var ikke jeg skjør og sårbar. Der var jeg sterk og fierce og kunne danse og synge. Og men så det har jo nok vært veldig sunt for meg. Men samtidig så har det gjort meg helt sånn, hvem er jeg egentlig? Ja, og da kan jeg sammenligne litt, ikke sant? Altså, ja. Jeg fikk militæret, hvor jeg kunne være det du sier, fierce og sterk, og ha en identitet, være en del av en flokk, og så videre, og følte meg usårlig på en måte, da. Og så, der, den hadde du på scenen, og så har vi begge kanskje regruppert litt grann, i voksen alder og tenkt, hvem er jeg egentlig? Og så er jo det vanskelig som ung, da, fordi man må kanskje ha disse skiftene for å lære, da. Man har disse skiftene for å tolerere og takle. Man må på en måte, man må kanskje gjøre noen grep som i ettertid kan liksom synes litt rart, men så må man kanskje gjennom det for å, som du er litt inne på, da, finne ut hvem man egentlig er, og finne roen og harmonien. Du virker jo, jeg blir jo veldig sånn inspirert når jeg ser på deg nå og tenker på at, åh, her har hun sittet og sagt at jeg har, hva var det du sa helt, når jeg spurte hvordan du hadde det sånn egentlig, hva var det du sa for noe? Skikkelig bra. Skikkelig bra. For det er jo nydelig å høre, for når man snakker med mennesker, og man får litt... Men det har vært skikkelig bra på å late som jeg hadde skikkelig bra. Ja, hva sa du nå? Unnskyld. Ja, men før så har det vært skikkelig bra på å late som jeg hadde det skikkelig bra. Ja, nå er det ekte. Ja. Og det er jo fint, for når man får litt tid med en menneske, og man spør hvordan har du det, så, og hvis du får et ærlig svar, så vil jo mange si at, så vil jo mange begynne med ordet nei. Så, nei, det går greit. Mm. Og det er jo det kanskje de fleste har over langen, da. De har det greit. Og derfor synes jeg det blir så inspirerende å høre at du har det skikkelig bra. Hvordan har du det? Jeg pleier å, jeg har jo sagt, jeg hadde, som du var inne på, en tøff tid for noen år siden, og så jeg var jo på rehab, hvor jeg følte at jeg, hvor jeg grusa og var på det dypeste sent i 2017. Så er det jo, så synes jeg jo at mye er bra nå. Absolutt. Så jeg er jo på et helt annet sted i livet nå, og det er jo det der som er fascinerende, det er jo den reisen, den følelsesmessige reisen. Så nå har jeg det store perioder av en dag, en uke, en måned, veldig mye gode, ordentlige følelser. Og så er det noe som stikker litt og er litt vondt innimellom, men det er greit. Da. Jeg har vel en litt sånn, jeg tenker, nå ble det mye om meg, jeg kjenner, men du er fint. Det er jo din podcast. Og jeg har spurt. Ja, men jeg er bare sånn, jeg er nysgjerrig på deg, så vi må det blir to episoder her. Nei, men at det er at jeg tillater det, da, ikke sant? At jeg, hvis jeg får en ubehagelig følelse, noe som er, hvis jeg tenker på noe som, om fortid eller fremtid, som jeg liksom synes er litt vondt eller vanskelig, så tenker jeg at følelser endrer seg jo hele tiden. Og det hjelper meg. At det jeg føler nå, jeg vil ikke føle det eksakt samme om et minutt, eller om en time, eller i morgen. Og det er noe som gir meg litt sånn ro, da, at ting endrer seg. At vi er levende mennesker. Nå er nok dette her litt sånn individuelt. Noen varierer mer enn andre, og noen er ganske stabile. Det er litt sånn personlighetsavhengig, tror jeg. Men jeg varierer nok ganske mye. Ja, det er en ting jeg lurer på når det kommer til det, for det er fascinert av det. Og jeg hadde jo den boka Helvetes uka. Jeg tror jeg kjøpte den tilbake, er det sånn 2014-ish? Ja, det kan stemme, det. Ja, så jeg har liksom tenkt, han fyren her, han er et beist av en mann, men det der vil jeg ikke klare å opprettholde. Hvordan blir man sånn? Og så får jeg med meg det at du hadde en tøff periode, og så startet du en podcast nå, som jeg har hørt på. Og det har jo gjort til at jeg kan identifisere meg med det som et menneske, og som har gjort til at jeg respekterer det og synes at på en ny måte enn at det der, han er en uoppnåelig, han har en uoppnåelig syke. Så jeg elsker det at du var åpen om hvordan du hadde det, og at du delte om det, og at du har snakket om så mye fint i denne podcasten, og den episoden med Martha, hvor du til og med innrømte at du hadde kommet ut av skapet som spirituell. Men var det vanskelig for deg å være åpen
om det du gikk gjennom, fordi at mange tenkte sånn som jeg, at han er en robot, liksom? Ja, altså, jeg tror de som kjenner meg vet jo at jeg ikke var noen robot, men hva skal jeg si, markedsføringsmessig i bøkene så fremstod det jo som litt sånn som en harling, ja. Og jeg var nok kanskje det også til tider, men ja, så det gjorde jo at det var det gjorde jo at det var krevende å på en måte erkjenne den sårbarheten, og det var mye skam i forhold til dette med at jeg ble avhengig av smertestillende og sånt, så det var krevende det, og da blir jeg jo nysgjerrig på. Du har jo også stått frem med dine utfordringer da. Du bare har en ball rett tilbake. Jeg følte jeg snakket så mye om det. Men, ja. Men så jeg, ja, jeg kaster den tilbake til deg. Du har jo hatt, jeg har fått med meg at du har stått frem og sagt, ja, jeg hadde bulimi. Ja. Og så snakket du om den diagnosen. Hvilken diagnose var det forresten? Ja, jeg fikk diagnosen bipolar 1. Bipolar 1. Mm. Og bulimi, og så, ja. Og så sier du at du har hatt litt sånn traurig, det er først nå du på en måte kjenner på at du har det bra. Ja. Så du har jo hatt dine greier, men du har jo stått frem. Ja. Du har jo vært åpen som en bok. Ja, jeg har det. Var det vanskelig, synes du, eller var det bra, eller greit, eller fint? Eller? Hvis jeg skal være ærlig, så føles det ut som det var noe større enn meg. Jeg er spirituell. Og jeg følte at... Det var da jeg var 12-13 og begynte å overspise, skade meg selv og kaste opp maten min, så hadde jeg ikke peiling på hva som foregikk inni meg. Hvorfor jeg hadde det sånn, hvorfor jeg gjorde de her fysiske rare tingene, hvorfor jeg spiste som jeg gjorde, hvorfor jeg måtte ha masse, masse mat, hvorfor det var lettere å skade meg selv fysisk enn å deale med smerten inni. Hva var det du skadet deg med? Forskjellige ting. Det kunne være hammer eller barberblad. Eller, jeg hadde så mye smerte. Jeg har opplevd ganske fæle ting da. Som jeg ikke da visste. Som har kommet opp i senere tid som jeg har fortrengt. Som jeg ikke visste hvordan jeg skulle takle. Og da tenkte jeg på et eller annet tidspunkt at en fysisk smerte er lettere å deale med. Når du sier fæle ting, hva er det relatert til da? Vold og overgrep og sånn. Ja, som jeg ikke kan gå inn på, for det blir for tøft. Men, som barn? Blant annet. I voksen alder også. Ja. Men da var det ingen som... Jeg hadde ingen forbilder, eller noen som snakket om hva de her følelsene var, hva de tingene var, at det var en mental, at du har en syke, og at den kan bli skjør, og at det er en heite spiseforstyrrelse, og sånn kommer du deg gjennom det. Det var ingen som snakket om det da, jeg visste ingenting om det, og da jeg ble eldre, og da jeg fikk diagnosen bipolar, jeg var jo stille om det i 13 år, for at det var så skam linket til psykisk helse. Så jeg bestemte meg for å være det forbildet jeg hadde trengt som tenåring. Jeg bestemte meg for å, selv om det var det siste jeg egentlig ville, jeg har ikke lyst til at noen skal vite mine sårbare sider. Jeg har ikke lyst til at noen skal vite at jeg har det vanskelig. Jeg har ikke lyst til å gå på butikken og møte en fremmed fyr som vet at jeg sliter. Det er det siste jeg egentlig vil. Men jeg følte at jeg har fått en plattform, jeg har fått et publikum, jeg må bruke det til noe positivt. Fordi at folk driter i hva du har på deg, eller hvordan merke du går med i klærne dine egentlig. Hvis at du kan være med på å gjøre en forskjell, og det merket jeg da når jeg da var 20, og hadde slitt med bulimi i mange, mange år, så ble datta ut av meg i et intervju jeg hadde med God Kveld Norge. At ja, jeg har bulimi, det visste jeg det heter. Da hadde jeg akkurat begynt å få hjelp for det. Og den responsen jeg fikk i ettertid av gutter og jenter med lange brev som takket meg. Fordi, ja, vi kjente ikke hverandre, og ja, jeg kunne ikke hjelpe dem, jeg er ikke noen terapeut eller noen ting. Men bare det at jeg sa til dem at du er ikke alene om å ha det sånn. Men en gang fikk vi et bånd om vi kjente hverandre eller ikke. Og det har jeg følt, og det ga så mersmak å se at åpenhet hjelper. Fordi at du gir andre en
ikke helt alene følelse. Så siden da så bestemte meg for selv hvor sårbart og vanskelig det er, og det at jeg linker skam til det, og det at jeg kan bli sett ned på, så skal jeg snakke om alle aspekter i livet. Så det jeg bruker, jeg har jo Instagram kun fordi at jeg har lyst at de som følger meg der skal få en eller annen følelse om at hey, hvis du har det sånn, så er du ikke alene, eller en påminner om at du er god nok, eller bare en eller et smil eller en god følelse. Så jeg har rett og slett bare, det er det jeg vil dedikere resten av livet mitt til, til å bidra til å si at hvis du har det sånn, så er du ikke alene. Det er ikke noe å skamme seg over. Alle har en psykisk helse, og noen gang så er det litt vanskelig å deale med. Men samtidig så, som... Det er tøff. Ja, og samtidig så gir du da håp og tro om at vi kan gjøre mye selv da, og ta ansvar for dette her på egen hånd også. Det er fint å be om hjelp når man virkelig ja. Trenger det. Ja. Men jeg merker jo at det er jo mange som, altså, det som kan bli litt sånn utfordrende med veldig, at alle snakker om det også, er jo at vi... At alle kjenner etter, i for, eller noen kjenner etter i for stor grad, og ikke normaliserer det å kjenne på ubehag og vanskeligheter, at dette skal man tåle. Mm. Og sykeliggjøre det for mye, det er en vanskelig balansegang. Men ja, men det er jo et eksempel på at det går bra. Det var poenget mitt, at det er mulig å ta tak i det, og som vi innledningsvis snakket om, gjøre noen små justeringer og komme seg ut av det, og heller kanskje ikke være så redd for dette, det er ganske normalt, men da må man ha den stemmen, og man normalisere det. Og samtidig da, dette kan vi komme oss ut av, gjerne med hjelp av andre hvis det er alvorlig, men stort sett så går det over, eller at man kan fikse litt mye, eller fikse mye på egen hånd også da. Ja. Jeg merker at når du prater om tøffe tider, så blir jeg bare litt sånn nysgjerrig, og det er rent personlig, så hvis du ikke har lyst til å snakke om det, så er det helt greit, men når du snakker om at du var så vondt og mørkt, at du var suicidal, hvor nære var du type? Altså var det tanker, eller var det sånn at du... Nei, det var forsøk. Det var forsøk, ja. Så jeg ble hentet av noe sånt som du bare ser på film, sånn hvite menn i frakk, kom og la meg inn på tvang. Etter at du har tatt pulsåren, eller etter... Ja, jeg hadde... Det blir litt sånn... Det blir for mye å dele. Men det jeg kan si, det er at når jeg har hatt sånne tanker, eller gjort ting som ikke var bra, for at jeg ville ikke leve mer, så fikk jeg en setning for de som hører på det, og har det tøft, som jeg har lyst til å dele, som endrer alt, som gjør at jeg aldri kommer til å ha en selvmordstanke igjen. Og det var det at det var noen som sa til meg en gang at hvis du tar livet ditt, så flytter du bare smerten fra deg selv til alle du er glad i. Og i mitt tilfelle så var det en setning, at det var etter jeg hadde blitt mamma, jeg fikk alvorlig fødselsdepresjon, og ble suicidal da også. Fordi jeg genuint trodde at det hadde vært bedre for sønnen min hvis han fikk en ny mamma. At det ville vært bedre for han. Og da fikk jeg jo enda mer grunn til å ikke være her. Men da var det en veldig god psykolog som sa til meg at Hedvig Montgomery, det må få kred for, hun sa til meg det går som regel ganske dårlig. Eller det kan gå dårlig med spesielt små gutter som mister mammaen sin. Hun turte å si det. Hun turte å si det, og jeg tør å si det videre. Mm. Jeg synes at det er så... For at når man står i en sånn situasjon der det er så mørkt, og jeg vet at mange som tar livet sitt... Altså, jeg er så bekymret for den psykiske helsen til Norge nå, i denne tida der vi har vært isolerte, det har ikke vært god nok oppfølging til folk. Sånn er det bare. Så jeg er så bekymret. Jeg har bare lyst til å si hvis det er noen som hører på en og står i en sånn situasjon hvor de har det så mørkt. Jeg vet hvordan du har det, og jeg vet at det kan føles som om folk rundt da slipper folk det. Da slutter du å plage noen. Men det er faktisk helt motsatt.
da gir du folk rundt deg smerte. Da gir du folk rundt deg psykiske lidelser. Sander ville for alltid blitt gutten som mistet, som har en død mamma. Det vil ikke jeg. Det bare den tanken der endret alt for meg. Og hvis du hører på, og er på et mørkt sted akkurat nå, husk at du er verdifull, og at det er mulig å snu det. Jeg har gjort det. Jeg vet ikke hvem som trengte å høre det, men hvis det var noen. Tror vi tar den der, ja. Det er fint det, Sandra. Ja, det kan hende at det er litt for brått å si det. Men for meg så hjelp det. Og hvis det hjelper meg, så kan det hjelpe noen andre. Eller synes du det er for hardt? Nei, jeg er helt enig. Nå runder vi av her, men jeg har jo en... Du har nok sikkert hatt de tankene selv. Ja. Det var på rehaben, så var det... Skal vi slå på igjen? Jeg ser du vil det. Jeg er litt usikker. Vi kan gjøre det, så kan du heller klippe det bort. Nei, på rehaben så var det... Så var det en periode der det ble natt da. Altså, det ble mørkt for meg. Og da kom destruktive tanker. Og når jeg er åpen om det, så opplever jeg at det er mange i livet som er innom der. Det er egentlig litt sånn, nesten litt sånn rart for meg, de som aldri har tenkt på det. Er ikke det helt menneskelig? Jo, jeg lurer på det. Og så er det selvfølgelig alvorlighetsgraden av det. Og når du sier at du gjorde forsøk og du ble hentet med... av menn i hvite frakker oppå seg, så har man jo dratt den langt, og da har man vært på et skikkelig dystert sted. Men det var en periode på rehaben at jeg følte at det var ordentlig natta, og begynte å... Jeg vet ikke om jeg synes synd på meg selv, men i hvert fall jeg mistet litt sånn mål og mening med greia, med livet. Og så knakk jeg sammen i en sånn gruppeterapimøte. Hun terapeuten, vi var bare en 7-8 stykker i den gruppa der, og så var jeg lei meg. Og så spør hun terapeuten, hun skulle egentlig snakke om et tema, men så spør hun liksom, Erik, hvordan går det? Og så knekker jeg sammen, og jeg forteller at, vet du hva, nå har jeg falt så dypt at jeg vet da, søren hva jeg har å leve for. Og det som er interessant er jo at det kan bli så natt at man da ikke ser det lyset, ikke sant, som du er inne på. Og så, jeg hulka, og jeg gråt, og det var jo en absurd stemning i rommet, fordi alle lyttet til at jeg prøvde å få frem disse ordene om hvor vanskelig jeg syntes det var å være der, og hvor krevende jeg syntes det var å liksom havne på en sånn situasjon i livet. Og så ble det stille. Jeg sluttet å snakke, og jeg hikstet inni meg, og så ble det stille. Og i min verden så var det stille lenge, men det var kanskje bare noen sekunder, jeg vet ikke. Det føltes ut som minutter. Men terapeuten sa ikke noe. Og så var det han yngste av oss. Han yngste gutten i den gruppa, han var bare noen av 20, og kom dit fordi han sleit med kokainmisbruk. Så er det han som lener seg frem i stolen, og så ser han på meg og får blikket mitt, for jeg så jo ned. Så setter han seg frem, og så setter han øynene i meg, og så ser jeg til slutt opp på han, og så sier han, du skal gjøre det for barna dine, Erik. Selvfølgelig skal jeg gjøre det for barna. Og det var jo da jeg skjønte, at, akkurat som du sa, dette, jeg kan ikke fortsette å tenke mørke tanker her. Jeg må jo selvfølgelig gjøre det for barna. Jeg kan jo ikke tillate at barna mine vokser opp uten en far. Jeg må jo prøve å bli en ålreit far. Og så vet jeg at jeg er heldig som har barn.
men jeg helt enig med deg at det et menneske der ute som blir, som du påfører smerte hvis man gir opp. Ja. Og da tenker jeg at det beste jeg kunne gjøre var faktisk å komme opp om morgenen. Det beste jeg kunne gjøre var å metaforisk pumpe hendene mine over hodet, sånn som du snakket om helt innledningsvis. Og prøve å finne noe jeg var takknemlig for. Og da ble det så enkelt som at jeg skulle gjøre det for barna. Det var vendepunktet ditt, da. Ja, det er absolutt et vendepunkt i livet. Vi snakker jo om det. Ja. Mm, det er nok noen vendepunkt, og noen går gradvis, og noen er voldsomt sterke, men det var absolutt et vendepunkt. Jeg har ikke tenkt på det sånn før du sier det, men det var jo det. Og i det vendepunktet så snakker disse terapeutene om, sånn som vi snakket om, at re opp senga di, Erik. Få en liten mestringsfølelse allerede på morgenen. Så det som er fint er jo at uansett hvor du i livet, så kan det være fint å få en god start på morgenen. Om du har det bra, eller om du har det mindre bra, eller om du... Så hvis du har lyst til å komme et lite knepp opp, som vi tror på, så kan det være ålreit å tenke at hvordan kan jeg få en litt bedre morgen i morgen? Komme litt bedre ut fra hoppkanten. Om det er å stå opp 5 minutter før, for da kan jeg nyte kaffen bitte litt mer. Eller jeg rekker en meditasjonsøvelse, eller den øvelsen du hadde med å stille seg spørsmålet, hva er jeg egentlig takknemlig for? Eller at man tusler seg en tur i kvartalet opp og sier, eller nabolaget, og så tar man en liten... At man lytter til litt musikk, bare for å kjenne litt på at dette her kan bli en ålreit dag. Mm. Det var fint.